til stortingspresidenten, stortingsrepresentanter, ordførere, gjester, unger og ikke minst dere nye statsborgere som er hovedpersonene her i dag. Dette er en høytid. Vil at dere først skal få lov å helse på noe, det er de stortingsrepresentantene som er sammen med oss, og ordførerne. Så jeg ber dere komme opp hit. Jeg ber dere presentere dere. Stiller dere opp på rekke, bare. Kom igjen og gå. Hei, mitt navn er Ola Elvestuen. Jeg representerer også Oslo og sitter på Stortinget for Venstre. Så gratulerer og velkommen som statsborger. Hei, jeg heter Eivind Jørgensen Schumacher, og jeg er ordfører for Ullensaker kommune, og er valgt inn der for Arbeiderpartiet. Jeg vil ønske dere gratulere med dagen i dag, og velkommen som medborgere. Gratulerer så mye med dagen, alle sammen. Jeg heter Tove Fagli Brosse, og er varaordfører i Eidsvoll kommune. Gratulerer alle sammen. For to uker siden feiret vi 17. mai. Den dagen kom jeg aldri til å glemme. Da sto jeg for første gang i vårværet på balkongen på Stortinget som stortingspresident og vinket til tidenes lengste barnetog. Takk, hjertet går flikk flakk gjennom øka siksa. Vi kan dine rytmer.
og jeg tror skap til mitt land Norge og det norske samfunnet. Og jeg støtter demokratiet og menneskerettighetene.